God dag. Jeg heter Peter Magnus Bjartanstein og øyer Simam sykehus. Jeg skal bare forklare oss om da vi bygde oss Simam sykehus. Simam sykehus støpt opp. Det støpt opp som en tung konstruksjon. Og så det bjølve 8, ved 200 mm rockvoll. Og tæki bjølve i mye av 20,5 cm. Og så her var vi et stort vinter som ventet sol etter. Og her til sammen 2,5 meter av glaset som ventet sol etter. Da vi begynner på prosjektet til å kunne ta, lett å ødelige seg om dette og bjølving. Og det første som vi gjør det var at vi kunne planere ved kjerve. Og så ble fundamentet gjør så at det stender av foamglass. Og så ble det bjølva rundt om fundamentet. Og så igjen ble et klapple støpt om man har hatt på Magnus fortalt om Janne. Og så ble det bjølva rundt om til gulvene. Så ble vekkeren støpt opp. Og så ble det bjølva rundt om gulvene. Og så et gulv vi hit og i at han har. Så ble han klatret opp den fyr. Og hvor gjør vi dette klapplet? Det var det som Magnus sa om at hvis vi hadde startet opp som et vanlig hus, så hadde man støpt på vekkene først. Og så støpte gulvet i atterne. Innan gulvene 90 meter brøy, og ta øyne gulvet som var 90 meter brøy, som du så kjøper. Og på brøytene her trekkte det seg 30 mm atter, og 20 mm på langtene. Og under vanlige omstående hadde vi finnet rett og slett en gjøster på midten her, men her ikke gjøster, tror vi det var klappet i midten. Så tar vi forholdt vi vinteren, ja, så forholdt vi øynene også utrasjonelle løst. Her så vi støpte en fals i veggen, og gjør det noen rammer av støybekrysten her. Og så ble det bjølvåttan og klatt. Og så setter vi vinteren i, og vi fikk nok noen bjølving. Her 45 minutter bjølving, og så her ikke kultabrygg ut i her på en, nesten. Og øyne viktig til trekken 18-4 klattningen. Og så før vi holdt vi et prosjekt her innenfor garasjen. Ja. Jeg vet at vi hit i gulvene innenfor. Så ville vi gjerne, vi holdt det hit innenfor. Så her har vi et kostende plastikplate i her på en som øyter. Det er materialet man bruker innenfor elvene til øyter PEHD300. Og det er en plate som vi kjøpte her ut fra polyplast, som er 30 mm tver. Og her ligger bjølving under platen her. Og så er det støpt inn under hespene og et fundament utanför som stött under hästarna som inte är samband i det här fundamentet. Och så tar garagen för attor så är plastik innan åttan och att det sågar helt inte fukt in i byggningen som det är just vanligt. Och till något skorsen rätt när vi är uppe så vi har till skorsen när vi börjar skriva nyår så här har vi denna lilla mynta av hur det ser ut och är vid kort och reglering och hitan. Her brukte vi mye av cirka 20 kilowatt om dagen. Så før du opp av køyre, tar vi sette regleringene til. Men nå er det ferdig her ned til. Og her sats det at her skulle solen. At her grafen her en grafer vi har tidlig fra Evigkjern, tannaknastående på Jønsatt. Og vi ser hvordan vi orsker tar få inn om dagen. Så her ser man til at tar vi nekker orsker fra solene, så bruker vi løyte deretter. Og tar vi lyd av orsk fra solen som bruker vi og sin morra den etter. Og her høres det så lige om mye eller annet 35 kilowatt om dagen. Og vi har også gjort en mæting av hvert bygning kommer at bruke om år. Stedet av bygningen 630 kvadratmeter til sammen. Og vi har mætt at han kommer bruke 25 kilowatt per kvadratmeter om året. Og det gjør vi så et tale på 16.230 kilowatt. Og ved dagsprisen til fjerde fellene gjør vi et tale på 13.630 kroner om året. Og dividerer vi til, så gjør vi det ca. 1100 kroner om året. Og her er så ikke bruksvatten på oss, som er vanlig å se til sånn. Men her er vinnerbygninger, som er hver hatt den er 3,3 høy. Så det er måneder, måneder kubikk enn vanlig å se til sånn.
Att det var det. Vi säger tack för det. Och till du välkommen ut att spela spårningar. Vi ser det här. Att han har.